Hører alle meg? Oi, det var høyt. Hei. Sånn, det bra volum på alle? Ja? Ok, skal jeg prøve ikke rope, for at jeg hører at det veldig høyt. Ja, litt lavere kanskje. Ja. Hei, og velkommen til introduksjonsforedrag I programmering. Jeg heter Kristine, jeg går på Universitetet I Oslo, på det som heter informatikk, programmering og nettverk. Studerer der på... Ja, andre/tredje året mitt, og underviser også som deltidsstilling I objektorientert programmering, som da går I Java. Ja. Det finnes, som sikkert mange av dere vet, en haug med programmeringsspråk. Noen nevnt her. Kanskje det mest brukte vel Java. Vi skal her holde på med Python. Mange av språkene veldig like. Så, bare for å si det, jeg har lært meg Python for 2 uker siden, for å holde til kurs her. Så med en gang, poenget mitt bare at med en gang du kan et språk, så det ikke så veldig vanskelig å lære seg nye. Så jeg håper at uavhengig av hva slags språk dere interessert I å lære dere, så får dere utbytte av det foredraget her. Men det noen forskjeller. På programmeringsspråkene. Vi skiller gjerne mellom det som heter høynivåspråk og lavnivåspråk. Både Python og Java såkalt høynivåspråk. De altså abstrahert fra maskinen fysisk arkitektur. Det vil si at programmer du skriver I høynivåspråk kan veldig lett brukes på flere forskjellige systemer, for de kjører på virtuelle maskiner. Og de høynivåspråkene håndterer veldig mye for oss, som en fordel, fordi det raskt å utvikle programmer I høynivåspråk. Men ulempen jo at det går på bekostning av hastigheten I eksekveringen av programmet. Og forresten, hvis noen har spørsmål, rekke opp hånda, så bare spør. Lavnivåspråk, da jobber man gjerne mer direkte på maskinens fysiske arkitektur, altså minnende posisjoner, ja, og maskininstruksjoner. Men det jo da lengre tid å utvikle, men eksekveringen vil være kjappere. Så det en avveining å gjøre. Som jeg sa, vi har mye forskjellig språk. De egner seg til å utføre forskjellige oppgaver. SQL, databasespråk. Ja, spørsmål. Ja, beklager. Eksekvering. Det hvordan på en måte programmet kjører. Altså det effektivt I kjøretid og I minne? Ja, vi skal forresten ha et eget foredrag I morgen om algoritmer. Der regner med at vi snakker mer om dette her. Vi ønsker å effektivisere tidsbruk og minnebruke. Martin, klokken foredrag? Klokken 3, ja. Logaritmer, algoritmer veldig sentralt for å forbedre minnet og kjøre tid. Så det minnet og altså, bruk av minnet, hvor mye du bruker, og tidsmessig. Det den eksekveringen du på en måte, ønsker å effektivisere. Men vi skal ikke holde på så mye, snakke så mye om det I dag. Vi skal ha, ja, bare for å nevne noen eksempler, så tok jeg da med disse tre som står her. JavaScript, brukes mye nettsider. Java, som sagt, mest, blant det mest brukte. Blant annet hele Minecraft, det skrevet Java. Vi skal ha Python I dette kurset her. Det forholdsvis enkelt å lære, sånn syntaksmessig. Og... Det veldig mye brukt, og dere kan gjøre utrolig mye gøy med Python. Så, for å begynne, når man skal programmere, så trenger man en eller annen teksteditor. Det gjerne der man starter. Jeg vil anbefale Atom eller Sublime for de som starter. Det finnes mange, mange teksteditorer. Det de jeg synes gode. Litt mer... avansert, lenger til å lære, men du kan
gjør ekstremt mye med, så har du Emacs eller Vim. Men hvis mange andre, Eclipse, Notepad++, haugevis, allikevel anbefaler jeg Atomly Sublime å begynne med. Veldig gode editorer. Så man har fått seg en editor, så kan man begynne å skrive programmer. Her det programmet man så å si, alltid begynner med når man programmerer. Det det veldig kjente Hello World. Her det skrevet i Sublime, på høyre side. Og så kjører jeg det på høyre side. Programmet kjører så enkelt som å skrive Python, og så det filen heter, og da utføres instruksjonene som ligger i den filen. For å kjøre dette her, så har jeg Python versjon 2.7. Det det vi skal bruke i kurset i dag også. Det kan lastes ned, i tillegg til teksteditoren. For å sammenligne, så har jeg vist frem Hello World i et par andre språk. Vi har Python øverst til venstre. Vi har C, som kan kalles et mer lavnivåspråk. Java. C-sharp her. Og man pleier ofte å si kanskje at C er en slags forfar til Python og Java og mange av de andre språkene som kommer. Som dere sikkert ser, så de ganske like. Synes jeg, i hvert fall. Vi skal se på noe som ikke fullt så like, men som fullverdig programmeringsspråk. Så har vi Shakespeare, som et programmeringsspråk. Vi har BrainFuck. Dette også Hello World, bare så dere vet det. Og så det Assembly, som faktisk brukes. Det et lavnivåspråk. Man jobber direkt med å vinne adresser. BrainFuck og Shakespeare brukes altså ikke så veldig mye. Men det går an å programmere dem. Og det gøy. Det finnes mange, mange absurde programmeringsspråk. Så, ja. Skal jeg litt mer inn på faktiske programmeringen, for da har jeg snakket litt om hva det for litt språk. Sentralt, variabler. De bruker vi til å lagre data som vi jobber med. Vi har mange forskjellige typer. Vent her. Int, heltall, float, som decimaltall eller flyttall. String, det tekst. Char tegn, enkelte tegn. Og så har vi booleske verdier som true eller false. Med disse variabeltypene her, så kan dere faktisk komme veldig langt. Det finnes noen andre, finnes flere, men de sentrale når vi skal starte. Når vi skal sette en verdi, altså kaller det tilordning av variabler, så det slik at det på høyre side, det settes, altså A som på venstre side, får verdien av det som på høyre side. Det regelen ved tilordning. I Python så trenger vi ikke å si hva slags type variabelen A Den skjønner selv at når A settes til 5, så det en int, som et heltall. Så sånn kan vi gjøre det. Tilordning. Hvis vi skal sammenligne, masse veldig nyttig, så har vi disse uttrykkene her. Det sånn vanlig krokodiltegn, som mer enn eller likt, mindre enn eller likt, og hvis de like, og ikke minst ikke like. Det utropstegnet som betyr ikke. Noen eksempler jeg har her. Dette evalueres da til å bli et boolsk uttrykk. Så hele uttrykket vi ser her, tar Python og evaluerer og sier om det true eller false. Så vi har en eksempel om 6 større enn 6. Det jo ikke sant. Fordi et tall ikke større enn seg selv. Men om det større enn eller likt, det gir sant. Om det mindre enn, det falskt. Om 6 mindre eller likt 6. Om 6 lik 6. Og 6 om ulik 6, det gir falskt. Så her har jeg kommentert bare sånn som den tolker det. De boolske variablene som maskinen forstår. Vi har også en del aritmetiske uttrykk.
si vanlige regneoperasjoner. Vi kan plusse samme tall, vi kan trekke fra, og vi kan dele, og vi kan gange. Som vi så på typene I stad, så det sånn at int et heltall, og når vi bare skriver det på, hvis vi ser på det eksempelet her, så får vi tallet 5, fordi at heltall uten decimaler. Så når vi deler, tar et heltall og deler på et annet heltall, så vil den runde ned. Forskjellen, til forskjell fra det siste eksempelet, som 7 delt på 2,0, hvor da 2,0 tolkes som et decimaltall, eller et flyttall, får vi 3,5. Bare rekke opp hånda hvis det noe du lurer på. Ja. Hvis det var 7,0 delt på 2? Ja. Ja, jeg tror det ville fungert fint. Ja. Og ellers så fungerer ting egentlig sånn som man forventer. Legger sammen to tall, så 5 pluss 4, det evalueres som 9. Og 6 minus 2 gir 4. 4 ganget med 2 gir 8. Så det ikke så veldig overraskende, egentlig. Vi har også noen logiske uttrykk. Det vil si at vi skal, som jeg har satt på siden her, og eller ikke. Så vi har disse booleske verdiene våre. Sant eller true og false. True og true. Det sant. Det både og. Begge deler må være sant. Så på eksempel true og false. Så evalueres det av maskinen som false, fordi en av dem usanne. Og vi sier at begge, men og, så sier at begge må være sanne. Vi har true eller false. Da evalueres det til sant, fordi en av dem sanne. Og false eller false vil da selvfølgelig gi usant. Husk at disse her trenger ikke å stå altså true eller false. Det kan være for eksempel 6 og 6 kan være, eller 6 større enn 6 kan være en av de som står på venstre side der. Vi kan ha mange forskjellige uttrykk. Poenget bare at disse uttrykkene evalueres til å bli false, og da vil det evalueres her. Da. Jeg skal se om jeg finner noen eksempler på det etterpå. Og så det selvfølgelig ikke. Ikke sant. Det false. Og ikke false true. Så med disse operasjonene så kan vi sjekke ting, som veldig fint, når vi kommer til for eksempel en if. Statement. Her ser vi at vi har ordet if, som betyr hvis. Og så kan vi komme med en statement og si hva den skal gjøre hvis det tilfellet. Så på høyre eksempel på høyre siden, så har jeg sagt, laget en variabel som heter på TG, og sagt at den true. Og så sjekker den hvis på TG. Der evaluerer den verdien på TG. Finner ut at den sann. Og hvis det sant, så utfører den det som står ett på neste linje. Hvor det står print, du awesome. Her det da ikke tilfeldig at jeg har tatt innrykk. Det såkalt indentering. Det måten vi må skrive det på. Så det denne oppskriften her. Vi kan ha en if, statement, kolon, innrykk, og så det som skal skje. Så kan vi ha elif, som basically else, if. Hvis ikke det, så sjekk denne statement nummer 2. Hvis det sant, så utfører det dette. Og så til slutt kan vi ha en else, som den utfører hvis ikke de andre to skjer. Så da det slik at hvis if-testen slår til, så vil den ikke gjøre noen av de to andre neste tingene. Så
Det if-setninger. Veldig viktig. Og mye man bruker til. Vi har også løkker. Her har vi en while. Ja. Ja, det kan du gjøre. Du kan ha flere. Du kan kutte ut elif hvis du vil. Du kan bare ha en if. Men du kan selvfølgelig ikke bare ha en else. Det gir ikke så mye mening. Men ja, du kan, du kan legge til flere elif. Du kan ta bort elif og bare ha if, else. Eller bare if, hvis du vil. Ja. Da kan du ha en til elif. Der. Mm. Du kan selvfølgelig også ha if inni en if, hvis du vil. Det går helt fint. Du kan putte ting inni hverandre. Løkker bruker de til å kjøre ting så lenge det som står i something er sant, så kjører denne løkken her. Hvis man skriver while true, gjør dette, så vil du få en såkalt evig løkke. Det vil si at den aldri vil stoppe, den vil bare kjøre, kjøre, kjøre. For den har ikke noe grunn til å stoppe. Så det eksempelet jeg har sagt her, så har jeg sagt at så lenge variabelen num, som vil da bli en int, den starter på 10, og så lenge num er større enn 5, så skal denne løkken kjøre, og da skal den utføre det som inne i løkken. Og det jeg har satt til å være inne i løkken, at det reduserer num med 1 for hver gang den kjører. Så det vil si at den kjører 4 ganger, før num er 5. For den variabelen num vil endre seg. Dette betyr basically num er lik det num var minus 1. Num er lik seg selv minus 1. Så jeg oppdaterer num. Og da etter 5 ganger og kjørt, så vil num ha verdien 5. Og 5 er ikke større enn 5. Da er løkken ferdig. Så det er et eksempel med løkke. Vi har også, typisk man bruker sånn while-løkker, når man ikke helt vet hvor mange ganger den skal kjøre. Du har lyst til at den skal kjøre fram til et eller annet tilfelle hvor noe blir usant. Du vet ikke hvor mange ganger det tar. Når du vet hvor mange ganger noe tar, sånn som det eksempelet som var her, så vil du kanskje gjerne bruke en for-løkke. Den sier at for hver et eller annet, i et eller annet, gjør dette. Og igjen så er det da for, som jeg sier, something, der vi skal putte noe. In, something, her skal vi også putte noe. Så har vi kolonene og innrykket, og det som skal skje. For eksempel, for hver x, da blir x på en måte en plassholder for et tall. I rangen, altså i, jeg vet ikke helt hva det heter på norsk, mellom 0 til 3, så gjør dette her. Det vil da si at x begynner med å være 0. Utfører dette her, x er 1. Utfører det samme, x er 2. Utfører det samme, og x er 3. Og utfører. Så her har jeg satt og printet ut tallet. Hvor jeg da ber om prosent D. Jeg får skrive ut et helt tall. Og så sier jeg at det x vi skal printe ut. Under så er et eksempel hvor jeg sier at for hvert tegn i stringen, altså tekststrengen, hallo, som jeg har deklarert, så skriv ut tegn, og så prosent C. Og den jeg har kalt care. Og da vil jeg printe ut en linje med tegn, kolon H, tegn, kolon E, tegn, kolon L, tegn, kolon L, tegn, kolon O. For hvert eneste tegn i denne tekstrengen, print ut det tegnet. Sammen med ordet tegn. Så det en forløkke.
90 løkker. Vi kan også ta input, output for brukere. Print, som jeg viste I flere eksempler her, vil da skrive noe ut på skjermen I terminalen, mens input vil ta inn en verdi fra brukeren. Så I eksempelet her så ser vi at jeg sier variabelen navn. Det det som kommer I inputen vår. Og så samtidig så spør vi brukeren, hva heter du? Og det den taster inn, det vil da tas som input og lagres I variabelen som heter navn. Så hvis vi senere bruker den variabelen som heter navn, så vil den strengen som de skrev inn være lagret der. Ja. Ellers så som dere sikkert har sett, så har jeg brukt en hashtag. Det for å kommentere ting. Det ikke alt vi vil at skal tolkes som kode, men som vi likevel har lyst til å skrive inn. Da kan vi skrive for korte kommentarer på en linje, så skriver man den hashtaggen her. Og for lenger så skriver man sånne fnutter. Ja. Den for å forklare både dere selv og andre som måtte lese koden, hva som skjer. Gjerne så bruker man variabelnavn, sånn som navn, som ganske selvforklarende at her forventer vi at det lagres en eller annen verdi som navn. Hvis jeg begynner å lagre pi I en variabel jeg kaller for navn, så det litt rart. Da burde jeg kanskje skrive en kort kommentar om hvorfor jeg valgte å lagre pi inn I en variabel som heter navn. Ellers så bruker man, det vanlig kodeskikk å bruke litt sånn selvforklarende variabelnavn. Det samme kan man egentlig se I eksempelet her. Ja. For hver char I hello, så ja. Generelt bare tenk på at og num, number, det skal forklare litt hva dere ute etter da, variabelen. Og det skal helst være en slags form for dokumentasjon av din egen kode, så den andre kan sette seg ned og lese koden din og forstå hva som skjer, uten for mye knot. Ja. Tenkte da vi skulle programmere et lite eksempel, for det var det jeg hadde å si her. Eller så, det vi egentlig får en bachelorgrad I, vi som går I informatikk, å google. Jeg sykt god på Google-ting. Og prøve seg fram. Så ja, Stack Overflow. Sånn gullsted for programmerere. Noen spørsmål? Ellers så tenkte jeg skulle lage et lite eksempelkode. Hvor du bruker de tingene som har gått gjennom her. Da åpner jeg her. Da åpner jeg min Atom, som jeg skal ha. Så. Ok. Vi skal lage Hangman. Et ganske enkelt, litt koselig spill. Hvor alt som brukes ting som gått gjennom I dette foredraget. Så dere kunne skrevet det nå. Ja. Ok, vi begynner med å ta inn brukeren sitt navn, fordi det hyggelig. Kan jeg skrive navn. Jeg kan ta og lagre den her. Da kaller jeg den hangman.py for Python. Jeg legger den her I desktop. Save. Hangman.py. Navn lik bra. Tar vi inn input fra brukeren. Vi spør hva heter du? Som jeg skrev I sted. Forventer at de skriver inn et eller annet navn til meg. Og så når vi har fått inn navnet, så kan vi skrive ut til dem. Hei. Hello. For å få med navnet deres, gjør på denne måten her.
Det ligger da lagret I variabelen lang. Sånn. Begynn å gjette bokstav, for eksempel. På den måten her. Og så noen som har forslag til dette ordet som de skal gjette pannekaker pannekaker ordet ok der beklager det bare jeg som skriver vanlig å skrive på denne måten her pannekaker, det det hemmelige ordet vi setter det de gjetter til med enkel fnutter sånn. Det det de skal gjette. Et eller annet tegn. Vi sier at de har 10 ganger til å gjette dette på. Max. Og så får de så lenge de på mer enn 0. Det vil si vi skal redusere turns for hver eneste gang de gjetter. Og så lenge de over 0, når det 0, så de tapt, eller enten her. Game over, basically. Så de må klare det innen 10 ganger. Så da, vi setter opp en failed count, som vi starter på 0. Så sier vi at for hvert eneste tegn i dette ordet vårt, hvis det om vi tenker litt, hvis det tegnet som de finnes I gjettet vårt, I det de gjetter, så skal det måtte få ut korrekt. Da skal vi printe ut det tegnet. Så hvis det tegnet I guesses, det det de gjetter, så kan vi printe den ut. Og hvis ikke, så printer vi en sånn understrek. For det en sånn blank, sånn at vi får sånn hangman med blanke, hvor de ikke har funnet ut av ordet enda. Det ikke på nei. Den här sjekker evaluerer detta här som ett på mode boolsk uttryck. Hvis tegnet finnes I det som heter guesses, så skjer dette här. Så det här blir av maskinen som maskinen tolker det, så evaluerer den det till enten true eller false. Så den gjør det for meg, ja. Så den sjekker det. Hvis det ikke finnes, så printer vi bare den under der. Og så øker vi den her som heter failed med en. Da klarte de ikke å gjette. Videre så sjekker vi hvis failed null. Så har de, skal vi se, bare sjekke hva jeg tenkte nå. Det også noe, nå ikke jeg, ja, spørsmål. Jeg må lurt på, nå står det at hvis mer, nei, hvis mindre, null står ikke, eller står det null? Her, tenker du på? Ja. Så lenge turns større enn null. Ja, så kan man fortsette, ikke sant? Ja. Turns skal telle nedover. Fail teller oppover. Okay, sånn. Ja. Så de har så mange hver gang for hver turn så begynner failed som null I den her og så øker vi den. Så hvis de klarer å gjette et riktig tegn. Ble du sikker på hva jeg hadde tenkt selv?
Ja, hvis jeg har klart hele ordet, så skal de ha vunnet spillet. Så. Det en liten stund siden jeg tok og skrev dette her. Så noen ganger så blir jeg litt usikker selv. Break. Det da en ting vi ikke har gått gjennom. Da vil jeg at løkken skal være ferdig, denne her wire-løkken, uavhengig av den evalueringen som står her. Det det eneste programmet, tror jeg, som ikke har gått gjennom I foredraget. Det beklager jeg. Ja. Og så tar vi print der. Så må vi også ta inn et gjett fra noen. Da kaller vi den for guess, og så putter vi det sammen med guesses. Der blir det igjen raw input. Gjett et tegn på den måten her. De skriver inn et eller annet tegn, og vi tar det som kom inn og plusser sammen med den som vi har alle tingene de har gjettet I. Beklager hvis dette dårlig forklart. Jeg kan legge ut denne koden her etterpå, så kan dere se mer på det. Sånn. Guess. Her tar jeg inn et tegn, putter det sammen med alt det som de har gjettet. Så. Hvis det de gjetter ikke ordet, da kan vi skrive not in, på samme måte vi skrev inn I ordet vårt, som her oppe, word, pannekaker. Guess nothing word, så reduserer vi turn med 1. Samtidig så printer vi at de tok feil. Feil. Sånn. Og så kan vi printe ut du har mange forsøk de har igjen. Turns. Igjen. Sånn. Sier vi dem, nå det så mange. Igjen, ja. For en ny linje, ja. Ja, det det programmet her ikke 100% på en måte feilsjekking. Så ja, de kan skrive inn flere enn ett tegn. Det selvfølgelig noe man kan ta og håndtere, men da man måtte legge inn litt mer ting som vi ikke har gått gjennom. Og da tenkte jeg at da ble det fort litt mer komplisert enn det ville. Ja? Feil eller knull? For hvert ord. Den vil jo you want Ja. Ja. Den vil kjøre ferdig. Den her vil måtte kjøre ferdig før den her eventuelt sjekkes. If fail er lik null. Det glemte jeg en sånn, selvfølgelig. Jo, det med printen, det glemte jeg å si. Hvis du ser hvordan jeg har skrevet printen, så har jeg et komma her.
det vil jo da si at jeg ikke får alle disse her på jeg får disse bortover på linje. Med denne. Ja. Så hvis den har gått gjennom hele den forløkken her, og alle tegnene er funnet, ja. Hva det semikolon gjør? Her? Det en del av... det vel kanskje bare mine Java-vaner. Beklager. Det, ja. Som sagt, jeg har skrevet en god del mer Java enn jeg har i Python. Ja. Hva char betyr? Det character, et tegn. Et enkelt tegn. Så et enkelt tegn vil være sånn som dette. Det en K. Ja, du kan prøve å gjette utropstegn hvis du har lyst. Det helt, helt greit for meg, i hvert fall. Og helt greit for programmet, sånn som det nå. Så det helt innenfor. Ja. Vi skriver ut hvor mange de har. Og hvis det sånn at turns blitt null, kan dere gjette selv. Da har man tapt. Du tappte. Jeg tror ikke vi trenger så veldig mye mer enn det, egentlig. Det blir spennende å se hvordan dette ser ut når vi kjører det. Åpne terminalen min. Jeg zoomer litt her også. Oi. Der ligger den. Okay, Python hangman.py. Jeg heter Kristina. Hei, Kristina. Skal jeg gjette noe? Oopsie. Pannekaker. Og som jeg sa da, så ikke dette her. Vi har litt mye sjekket for alt mulig. Så jeg kan gjøre... Dette her burde du jo selvfølgelig... Woo! Så jeg anbefaler å jobbe litt med det programmet da, hvis dere vil ha det litt mer solid enn det jeg har laget her. Ja? Skal vi ta sånn at hvis char liksom to char, så kan det liksom feile lengden? Hvis lengden på inputen to? Ja. Ja, det går selvfølgelig an å fint håndtere. Du har jo en haug med forskjellige, på en måte, sånn, i dokumentasjonen til Python så kan du se at det om sjekke for eksempel lengden til en string da, for det som kommer inn det tolkes som en string. Og så kan man selvfølgelig legge inn feilsjekninger hvis lengden av det du putter inn mer enn en. Så sier du fail for eksempel, altså gir du et feilpoeng da og bruker en sjanse på det. Eller bare velger det første tegnet. Litt forskjellig. Du kan velge. Ja. Nei. Jeg ville nok gjort det som en del av operasjonen her, hvor jeg tar inn guess, og før jeg legger guess til i de tingene jeg har gjettet, så vil jeg sjekket på en måte her, hvis if guess sin lengde større enn 1. Om det finnes noen både ferdige operasjoner. Ja. Så jeg ville tatt den inputen og så tolket det som kommer. Ja. Jeg vil bare si en kommentar, dere lurer på det. Når du programmerer og sånn, det noen ting som relativt enkle å løse med programkoder, hvis du ikke ferdig måte å gjøre det på. Måten du gjør det på det, spørsmålet. Så lenge guesset ikke er på 1
Der kan vi legge inn en wildløkke, for eksempel. Og så la den kjøre evig så lenge de gir meg noe jeg regner som ugyldig, da. Ja. Vi kan legge ut på noe som heter GitHub, som en sånn, ja, kodested. Det en annen historie, men en fantastisk side, hvor jeg kan ta og legge ut. Kan vi sikkert, det kan komme ned her, og så kan jeg forklare hvor jeg legger ut. Eller om vi kan få det ut på en eller annen TG-kanal, kan vi sikkert få til. Ja. Eller så det jo bare å komme bort på workshopen klokken 5. Borti Creative, så kan dere få prøve dere selv på dette og andre lignende ting. Ja. Hvordan lager du, for eksempel, hvis du har en enkel tegning da, for eksempel av en hangar, liksom? Enkelt, ved siden av. Altså, bare sånn, hvis du har bildestekker og... Du må nok... Altså, du kan jo få til ting med på en måte alle disse her, med alle tegnene, vanlige tegn du har tilgjengelig. Men du må jo kanskje prøve deg fram litt da, og bruke litt tid på å formatere det med mellomrom og riktig og sånn. Men det skal jo gå helt fint. Det bare en utskrift det også. En print. Ja. Et bilde om til en variabel. Jeg har ikke brukt noe særlig... Jeg har sagt nesten ikke brukt Python før. Men jeg har gjort det i C-programmering, så finnes det noen biblioteker som man kan bruke. Det er også noe man... Det finnes veldig mange biblioteker som andre har brukt mye tid på å skrive, som man kan importere og bruke fra. Og der... Det finnes helt sikkert bildebehandlingsbiblioteker. Selv så jeg et bibliotek som jeg bruker i C-programmering, hvor jeg legger alle piksler i et bilde inn som variabler, fordi jeg jo bare en land tallverdi, de også. Og så kan du håndtere det og jobbe med det på den måten. Men hvordan tenker du da? Tekstbasert? Du kan lage GUI av Python. Altså at du kan skrive på en måte GUI. Men kommer litt an på det blir noe annet igjen. Men om du kan behandle bilder og ta det inn, det kan du helt klart med gjøre, men det vil jo bli på en måte i den råformatet der som en eller annen verdi da, sånn som maskinen ser på et bilde. Den ser på et bilde som en haug med verdier, og så tolker den det for deg, og så viser den fram bildet. Ja. Hvis man har et nytt ord? Nei, altså vi kunne tatt, kjørt en eller annen løkke utenfor dette her, og sagt at vi skal gjøre dette her x antall ganger. Ellers så kunne vi det finnes flere måter, forskjellige måter å løse det på, men en enkel måte ville jo være å ha en løkke og så hatt en liste med ord. Det hadde vært kult hvis noen hadde lyst til å jobbe videre på å gjøre dette eksempelet, er jo å lage en liste med ord, at den valgte random ord hver gang, så visste man ikke, for her er det jo den som kan se koden kan jo veldig enkelt se svaret da. På ordet. Ja, bakst der. Ja. Ja, det var det jeg prøvde å si litt i sted. Man kunne hatt en liste med ord. Og så finnes det forskjellige måter å si at du kan bruke noe som heter en array, som på en måte en slags liste med ting. Og så kan du si at den skulle bruke noen funksjoner som velger random, da. Sånn at det ble en overraskelse for deg hver gang du hadde. Bakerst først, da. Ja.
Ja. Ja, den bare kjører jeg kommandolinje her. Men nå har jeg Python versjon 2.7.12 installert på maskinen. Så det må du jo ha da, for å kjøre det. Ja. Som for å installere Python? Og jeg på Windows. Ja. Det går helt fint og det går helt fint å kjøre. Du har jo en sånn slags terminal lignende greie på Windows maskin. Det går helt fint å kjøre og laste ned. Det finnes også noe som enda kulere. En sånn shell hvor du får både Linux Bash da, som vi har her. Men det går helt fint å laste ned på Windows-maskinen. Det ikke noe problem. Det... Ja. Sjo. Skulle du si noe til det? Du kan også gå på web og få en Python-interpreter som kjører opp rett fra web-siden. Ja. Du har ikke alle mulighetene, men da må du fort opp og gå på som helst uten installerer med program bare. Mm. Det finns många sånt tutorials för man kan trycka sig igenom och pröva sig fram och programmera och köra där. Ja. Du har som man nämnde du kan göra det på nett. Så finns det. Det må nog ha Python installerat. Ja. Ja. Du kan bare kjøre Python dash dash version, og så ser du hva som kommer. De aller fleste har det, altså. Så det, ja. Mm, ja. Er det mulig å kjøre include i Python? Hvis du da sier du har, sånn som den koden som du lagde her nå, da, hvis du da hadde en egen fil med forskjellige løsningsord som kunne velge random og klart, hvordan å inkludere den i programmet for å da være svaret på det? Ja, det går fint. Du kan fint si, du kan ha en vanlig tekstfil for den saks skyld, og så och så läsa från den och så det är helt fint både att läsa och skriva till fil hanteras så det ja. Det är som sagt ja, du kan läsa från filer, du kan inkludera andra filer, så kan du kan importera olika på mode moduler då. Fra från andra bibliotek. Det finns ju som sagt en haugvis av bibliotek som är dødsbra som folk jobber på, som open source og ligger tilgjengelig for alle. Noen flere spørsmål? Nei? Det var egentlig det jeg hadde planlagt, og så håper jeg at dere har lyst til å komme på workshop etterpå, og ikke minst høre om algoritmer i morgen. Det tror jeg blir veldig bra. Og det er veldig gøy, uavhengig om man kan programmere eller ikke. Så jeg gir en slags sånn forståelse av programmeringsverden, hva folk snakker om når de mener at ting skal være effektivt og kjøre raskt og sånn. Det, ja. Ja. Workshopen borte i Creative. Ja. Så får dere bare litt sånn forskjellige oppgaver man kan prøve seg frem på. Og så spør jeg. Ja. Det klokken 5, men både jeg og Martin, som andre programmeringsmentoren, han der. Vi jo der borte veldig mye av døgnet. Så hvis man har lyst til å spørre om noe, så er det bare å spørre oss. Vi kan ikke alle språk, men vi lover å hjelpe til så godt vi kan. Og så er det jo ofte man klarer å skjønne en del av det som skjer, selv om man ikke kan akkurat det språket. Ja. Flere spørsmål? Når det er? Det er i morgen klokken 3. Her. Ja. Da takker jeg vel egentlig. Ja. Hæ? Om du kan? Ja, du kan få si noe. Klokken 6 er han, så kom jeg til å ha et lite foredrag om
bestemme, alle sammen.